Jeg synes å huske at det var en dør her. Var det ikke det? Jo, det var det. Jeg husker riktig, jo. Du, stopp. Hva gjør du her nå? Du skal i senga di. Nei, jeg skal jo... Jeg skal bare på kjøleskapet en tur. Nei, det etter klokken 6 du skal i seng. Ok, da. Jeg skal følge deg for å være sikker, jeg. Hehehe, da som de er borte, så kan jeg stikke bort her da. Ingen som ser meg, vel? Nei, det er ikke den veien. Fingeren er... Ja, jeg er trutt. Jeg får legge meg. Ja, ok. Velkommen til Brettspill med Takas. I denne videoen her så skal jeg ta for meg brettspill og kortspill, fortelle deg om hva de handler om, og ikke minst hva jeg synes om det til slutt. Denne gangen så er det et artig tema, synes jeg da. Det er jo da Bedpans and Broomsticks. Ja, du må ha litt ironi her. Altså, det er gamle folk på gamle hjem som skal ut på piknik. Men de har fått nok av betjeninger. De skal ut i det frie. De skal rømme fra... Jeg husker ikke navnet på dette her, men det er sånn pensjonat i alle fall som skal stikke av vekk ifra. Så, det høres jo egentlig ganske greit ut. Du har en mann som skal stikke ut. Det er din person. Du må også være en dame, eller det er to menn og to damer du kommer mellom. Men... Se her, du. Ja, gjør sånn. To like. Kanskje ikke ser så godt. Skal se mer. Den ene, det er da personen du skal være. Den andre, det er en decoy. Interessant. Spillet minner litt om Nuns on the Run. Men det har litt andre egenskaper også. Det er samme design, tross alt. Men vi sjekker ut hva som er nytt med dette her. Du har tre folk som skal stikke av. Det der er representert med to brikker. Den ene er falsk, og den ene er ekte. Og sånn ser jeg forskjellen på det. Det er å snu de under. Falsk og ekte. Ellers ser de like på toppen. Du ser de små og store ikonene her. Så dette er derfor at du selv, du vet hvem du er. Men han som spiller sykepleierne, han vet ikke hvem du er. Og du kan da bevege begge to i løpet av din tur. Og du må prøve å lure sykepleierspilleren til å gå etter den falske figuren. Så, jeg til terninger på min. Jeg skal da velge de to laveste. Så nå, 5 på dette da. Og da velger jeg en av disse. 1, 2, 3, 4, 5, for eksempel. Men, det er jo utforskningen, det er jo en del av dette her. For senile mennesker, de har glemt veien ut. De har glemt hvordan bygget seg ut. Så de må oppdage byen, bygget på nytt igjen. Ok. 1, 2. Så da kan vi se den veien. Da må vi finne en plate. Lekke en plate til veldig. Sånn. Og vi kan legge den sånn. Vi kan legge den sånn. Vi kan legge den sånn. Det trenger ikke være kant til kant sånt. Det kan gå. Dette er lovlig fint. I tillegg, hver gang det kommer nye plater, så kommer det ting ut. Ting hjelper oss til masse ting. Ting kan hjelpe oss til å legge en banan på gulvet, for det er vanskelig for en motstander. Det kan være bingo på TV, en grunn til å ikke stikke av likevel. Eller det kan være, hva heter de da? Bedpan, en tissepotte. Sånne ting. Masse ting du kan bruke for og mot de gamle, og for og mot syke personale. Men, det du virkelig passer deg for, det er når personalet kommer og tar deg, innhenter deg. Da ser du på undersiden, det var den ekte, da blir du tatt. Men ikke hvis det bare er en sykepleier. Nei, for å bli tatt av en person, så trenger du en doktor. Du ser den er litt gårdere enn den andre. Hvis du trenger å bli tatt av sykepleier, så må du ha to sykepleier minst, for å rettferdiggjøre at du sender tilbake senga di. Det gjør det litt interessant. Men, hvis det står sånn, så kan du ikke gå forbi sykepleieren. Nei, da må du avsløre deg, og så må du bli stående sterk. Det er mange interessante valg å gjøre, og spillet har en fin humor. Målet med spillet, det er å da finne utgangen. Så for å finne utgangen, så må du lete, rett og slett. Du leter og leter, helt til du finner sånne symboler som dette her, sånn exit-symboler. Og når du finner de, nok av de, så finner du da heisen ned til første etasje, for alle bunner i andre etasje. I første etasje, så da... finner du utgangen, og for å finne utgangen så må du lete der også. Samtidig så må du rømme fra disse, og samtidig må du ikke bli tatt. Samtidig som dette, så vil du rømme alene. Dette er ikke et samarbeidsspill. Vel, litt samarbeidsspill. Det er et semi-kooperativt samarbeidsspill. Det var litt smukt flesk, men ok.
Alle må sørge for å ikke bli tatt. For hvis sykepleierspilleren tar dere like mange ganger som dere spillere, så vinner de. Så hvis du ikke blir tatt, så hjelper det ingenting hvis en annen spiller blir tatt 3 ganger i et firemannsspill. Nei, du må, alle må unngå å bli tatt hele tiden. Så du må hjelpe hverandre, men du vil bare hjelpe hverandre til et visst punkt, for da skal du rømme så fort du bare kan. Det det som tema i spillet, og det fungerer veldig kult. Det et artig tema, og jeg synes det gøy å være... Jeg har ikke spilt disse, men jeg synes det gøy å jage dem i hvert fall som sykepleierspillere. Og få kommentarer at de som spiller disse også, de synes det gøy å rømme fra meg. Fordi de klarer alltid å lure meg. Jeg skjønner ikke helt den. Men det som rart å spille, det disse tingene som skjer. Bingo på TV, ok, det veldig fint for deg for å lokke tilbake de gamle til sengene sine. Men hvis du en av de gamle og får den bingo på TV, så har du ingen bruk for den. Whatsoever. Det bare hindrer meg da, som sykepleierspilleren, å få tak i den. Og... En gang spilte jeg, fikk 6 sånne på rad. Det sier jeg sløste 6 handlinger på å flytte meg inn i området hvor jeg ikke hadde bruk for i det hele tatt, mens de andre de fikk ting de trengte hele tiden. Ikke veldig kult egentlig. Jo da, jeg kan bytte 2 mot 1, men å få 6 stykker på rad, som, ja, det sløser veldig mye tid på ting jeg kunne gjort andre ting. Komponentene de litt merkelige også. Det jo Mayfair Games, og de har merkelige farger på det. Jeg synes selve kartet veldig stilig. Og støffmarkørene, jeg skjønner ikke helt hva de tenkte på her. De ser bare rar ut og ødelegger hele estetikken for å spille. Men, de var snille. De har valgt å gi mange typer komponenter. Her har de en annen måte å spille på. Det disse. De stand-ups, som har sånn undersida, som du tegner selv. De kommer uten tegning på. Så har du disse, som en annen type markør. De ser sånn ut. Problemet da, hvis du flytter en figur, så gjør du sånn. 1, 2, 3, så løfter du figuren din mot meg, som kanskje kan se om det er ekte eller ikke, selv om jeg ikke ønsker å se det. Og så har du en T-type markør. De firkanter, sånn. Ja, og falsk, ekte. Så det mange markører for å hele tiden kunne fornye spillet, uten å se at, åja, den har sånn merke på seg, så den jo alltid falsk og sånn. I tillegg så kan du jo selvfølgelig stokker om på sånt. Det mange måter å skjule på. Så det pluss. Men ellers er disse komponentene her, de ikke spesielt kule å se på egentlig. Jeg synes de tamme og grafikken spesiell. Men disse figurerne og de figurerne, de fine. Det med terningene, det skjønner jeg ikke helt. Hvis du sykepleierspilleren, så triller en terning. Da sier han, hvis du doktoren, så skal du bruke den røde terningen og den laveste. Hvis du den første sykepleieren, så skal du bruke de 2 høyeste terningene. Hvis du den andre sykepleieren, så skal du bruke de 2 laveste terningene. Åh, skal du huske på dette her. I tillegg, bare for å gjøre det ekstra komplisert, for å bruke sånn ting, så kan du gjøre det i starten av turen din. Men, etter du har muligheten til å gjøre det, så kan alle andre spillere rundt bordet også gjøre det i turorden, inklusive sykepleieren. Og dette kan gjøres før og etter turen din. Og spille ut en støff, og det kan alle andre gjøre før etter turen din. Og så har de neste spillere som tur, som er akkurat samme, før etter turen sin, og så før etter turen neste igjen. Og så kommer sykepleieren som kan gjøre det før etter turen sin, og da kan ingen andre gjøre det. Og det er sånne småtte regler som bare forvirker og kompliserer. Det er så enkelt konsept egentlig, men alle disse små reglene med turrekkefølge og alt det der, det står riktig på en handout som du får, men jeg synes det fungerer dårlig. Spillet er gøy. Men, det, hva heter det på norsk, they overstay their welcome. De blir for lenge. De skulle ønske de gikk hjemme for 3 kvarter siden, for det, nå begynner tiden å dreie ut litt. Så etter 3 kvarter med det her, så bør det være ferdig. Når det nærmer seg 90 minutter, så kjenner du at, ok, kanskje du bare skal la noen vinne snart. Men, Bed Pens & Broomsticks, det er gøy for hva det er. Og hvis du klarer å spille kjapt og bli fort ferdig, så er det veldig gøy. Så... Det var det spillet. Escape from Shady Pines, det var navnet på det. Shady Pines, det står jo til og med i undertekstene. Ah, nei, det står her, på siden av underteksten. Greit, takk for at du så på. Jeg håper du har fått et godt inntrykk av spillet her. Og jeg håper jeg ser deg igjen i neste episode av Brettspill med Takas. Vi ses.